Vi står nå her med fagdirektør Svein Lie I helsedirektoratet, og Svein Lie, I dag så har regjeringen I statsråd besluttet at helseberedskapsloven nå skal tre I kraft, og det gir helsedirektoratet helt ekstraordinære fullmakter. Kan du fortelle oss hva disse fullmaktene kan brukes til? De kan brukes til å flytte ressurser og hente inn ressurser, sånn at tjenestene kan få kapasitet til å behandle. Det ene at vi kan sikre bolig eller husrom, om det skulle være. Altså, tenke seg at den kan ta I bruk hoteller, men det ikke på dagsorden, det bare for å nevne eksempel. Det aller mest nærliggende at vi kan sørge for at vi får tak I det materielle utstyr som skal til for smittevern og behandling, og dessuten omfordele det mellom tjenestestedene eller institusjonene. Prøvetakning et annet eksempel, hvor vi kanskje må analysere ting på et sykehus som ligger lenger unna enn den ordningen vi har normalt. Så dette jo forordninger som trer I kraft ved nasjonale kriser og I en krigssituasjon. Ja. Hvor langt har vi kommet før du tror helsedirektoratet nå vil ta disse fullmaktene I bruk? Det for det første så skal man alltid ha prøvd de enkle midlene først. Så frivillighet og løsninger som passer for aktørene, det viktig å ha som første formål. Og så vil vi kanskje måtte gjøre det når det gjelder disponering av materiell. Så da dreier det seg om primært å se på lagerholdet ved en del av helsetjenesten og få flytten til et annet sted. Det en mulighet. Fordi vi ser nå for eksempel at en del kommuner har lite smittevernutstyr og kanskje må få tilført det der hvor det mer av det. Så vi I ferd med å gå tom for en del kritisk utstyr som skal håndtere smitten? Nei, vi ikke tomme, men vi har en... Fordi sykdommen kan bryte ut I et område som vil få mye tyngre belastning enn der hvor de største lagrene ja. Så kan det være nok til at vi må gjøre forandringer. Og så en kritisk faktor, altså det veldig viktig. Alle utstyrsspørsmålene som gjelder smittevern viktig for at folk skal kunne arbeide og være trygge selv og trygg behandling. Men det også kapasiteten på oppholdsrom, hvis det skulle være det, og så videre. Det mange sider av det. Regjeringen besluttet også I dag at det nå skal være at statens legemiddelverk, det jo ikke dere, men det statens legemiddelverk, skal få kunne hindre og stoppe parallelleksport av viktige legemidler. Regjeringen frykter nå at viktige legene som skal gå til I operasjon og annet, at det skal nå bli knappet på. Har du noen kommentar på det? Ja, alle land nå I den situasjonen at de må være trygge på hva de har. Og Norge et land som veldig avhengig av import av medisiner. Det en faktor. Og så det sånn at på grunn av markedsforhold så har Norge også kunnet importere og selge videre. Og når vi nå har muligheten, eller når vi vil ha behov for legemidlene, så må vi også være trygge på at vi har dem. Og så når de ligger på lager, så må vi også vite at vi har dem der. Ellers så må vi gjøre nye tiltak. Det vi ser nå, at dette skjer ved at andre land også innfører eksportbegrensninger. Det I grunn et ganske stort problem, samtidig som det nødvendig å få oversikt. Fordi vi avhengig av import, som sagt. Vi produserer veldig lite, nesten ikke noe selv. Og når andre land regulerer sitt marked, så må vi I hvert fall passe på at vi har kontroll over det vi har. Det mekanismen bak. Så vi ser jo at land, eller I hvert fall regjeringen, frykter nå at land som produserer legemiddel vil favorisere sine egne land, som Kina og USA. Ser dere en fare for det? Ja, nå det statens legemiddelverk som har den primære rollen, men helsedirektoratet har fått arbeid med å koordinere dette, derfor vi involvert I det. Og det en vanskelig situasjon, også fordi at den kinesiske produksjonskapasiteten har vært berørt av sykdommen og restriksjonene I handel rundt Kina. Og der har vi ikke sett den helt fulle virkningen av det. Men så må vi på en annen side tenke at også kinesisk økonomi må komme I gang igjen. De har en vesentlig inntekt av nettopp at de selger disse varene. Så vi håper jo at det skal komme I gang ganske snart. Regjeringen sa også I statsrådet I dag at de registrerer nå at det foregår en hamstring, hvis man kan bruke det ordet,
på nationalt nivå at mange land nå prøver å sikre legemiddelforsyningen sin. Ja. Kan det oppstå nå en klar legemiddelknapphet I Norge for sentrale medisiner? Det kan det. Derfor må vi sørge for at vi har beredskapslagere som sikrer oss, og det har vi for de aller fleste og alle de helt sentrale legemidlene noe tid inn I fremtiden. Så det oppstår ikke en plutselig kritisk situasjon. Men I forbindelse med muligheten for å behandle covid-syke, så må vi ha nok til intensivbehandlingen. Mm. Og tilleggsproblemet med infeksjoner at vi må ha nok antibiotika, både I spesialisthelsetjeneste og I kommunesektoren. Mm. Og så det alle de andre legemidlene, da, som også folk mer eller mindre avhengig av, som vi må sikre. Men der har vi altså lager for noe tid fremover. Mm. Så folk skal ikke frykte at det plutselig blir vanskelig. Og dessuten en ting til. De nye bestemmelsene de gir oss anledning til å porsjonere ut utleveringene, sånn at ikke noen kjøper opp det som andre også skulle trenge, altså det vi kaller hamstring. Nettopp. I dag så det 118 registrerte syke. Hva prognosen nå fremover? Har vi kommet på et terskelnivå hvor dette vil akselerere dramatisk, eller vil dette bli en mer en linjær fremskrivning? Nei, det grunn til å tro fra alminnelig kunnskap at det vil fremdeles få en akselererende virkning, men nå vi inne på ekspertområdet til Folkehelseinstituttet, som de gir råd om og vurderinger av, men det alminnelig kunnskap om at I den første fasen på epidemier så stiger det bratt, så flater det ut og så går det ned. Mm. Poenget med å komme tiltak nå, det å redusere stigningsgraden, helst utsette denne toppen som kommer, og gjør den flatere. Fordi hvis vi får en høy og kraftig topp, spiss topp på sykdomsutviklingen, så får vi også en mye større kapasitetsutfordring I den perioden hvor det vanskelig, hvor største belastning Det vil vi klare bedre hvis kurven lang og slak. Derfor dette en tid hvor vi har et vindu, kan du kalle det, hvor det nytter om å sette inn tiltak som begrenser og regulerer sykdom. Og hva kan du og jeg og vanmannen I gata gjøre for å bidra til dette? Vaske hendene ofte. Pass på når hvis du hyster og nyser at du gjør det I et papirhåndkle eller papirlommetørkle. Vasker deg på hendene etterpå. Du I nød så får du bruke albuen. De fleste har en albu å nys I. Og dessuten ikke gå på jobben og være tøff fordi om du syk. Akkurat nå så gjelder det å være tøff og være hjemme med litt plager. Og ellers ha god hygiene. Og så holde litt avstand til folk flest. Viruset smitter sånn sett innenfor en meter. Så hvis vi stod på en meters avstand, så var jeg ganske trygg for deg og du for meg. Så det som vi må gjøre nå få en utflakning av kurven, at vi ikke får en brå stigning nå, for da vil, som du sier, norsk helsevesen få kapasitetsproblemer med å håndtere alle smitter som skal ha intensivbehandling. Hvor tror du vi om en uke når vi snakker sammen igjen? Hvor mange smittede vil være da? Jeg kan ikke si det noe sikkert, men at det vil være I hvert fall det dobbelte, det all grunn til å tenke. Vi må planlegge for det I hvert fall, og kanskje enda mer, men det viktigste nå for så vidt å sette inn alle tiltak for å bremse og begrense av de grunnene som jeg har sagt. Sverli, tusen takk for at du ville være med oss på denne direkte sendingen. Vi snakkes igjen. Takk.